til Stevia, nei til Aspartam. Ja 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 til Stevia. Ok, ok, så stopper vi, så stopper vi. Og så går vi inn, og så spør vi om vi kan snakke med en av deres talsmann, et talspersoner. Møt folket. Informasjonsdirektør Edna. Nå er hun på telefon. En foreklær. Hei. Visste du at dere jobber i samme lokale som Mattilsynet, som gir oss gift? Som gir dere gift? Ja, vi syns egentlig det er litt, vi syns det er på tide at folket sier nei. Og i et lite land som Norge så er dette her ganske mange mennesker. Og da syns vi at De bør møte folket. For oss å prate litt om dere. Er du fra Mattilsynet? Jeg er kommunikasjonsdirektør i Mattilsynet. Nydelig. Kjenner dere til dette? At vi behøver ikke å si noe på forhånd for å råde dere til å undersøke mer. Er dere uenige om en del ting? Men Gro, er det noen konkrete spørsmål som vi kan hjelpe dere med, så kom med deg. Det har vi. Jeg har en rekke her. Og vi kan nå begynne med hvorfor stevia-urten er betegnet som en prydplante når den er klassifisert. Jeg er rådgiver i seksjon for forbrukeranse. Og mitt ansvarsområde er utregelverk for forbrukeranse. Så jeg jobber med stemmesiden av det hele. Du jobber der, ja. Så jeg har ikke den stevia som en bort plante. Det er ikke mitt fagområde. Så jeg vet ikke. Så du omhandler, det du jobber med omhandler da derivatet av stevia uttrekket stevia-stevia-stevia-stevia, ok. Ja, ja. Så det, jeg har spurt litt til min kollega, hun er opptatt av dessverre, men jeg fikk nok å komme inn til henne og spørre. Så det hun sa, at på ny matområde så er det en søknad inntil behandling i EU. I Norge så har det ikke kommet inn en søknad. Vi tilhører i EU. Men vi tar en ting om gangen. Hva kan vi svare på? Jeg har vært i møte med Harald Nesvik og andre, og de peker oss da. Hvor peker de oss i retning av? Det må dere ta med Mattilsynet. Nei, det er vår helse- og omsorgs... Vi er leder for helse- og omsorgskomiteen på Stortinget. Så ganske høytstående person, egentlig. Og han refererer oss da videre til Mattilsynet, så her blir man kastet fram og tilbake mellom institusjoner. Og over til neste spørsmål, da.
Hvorfor har vi ikke lov til å si at det, at det ikke inneholder kalorier når dette et fakta? Så det at steviosid ikke inneholder kalorier, at det en nullkalori... Hvorfor ikke det lov når det faktisk Det blir vel en påstandsforordning. Det mitt regelverk, det merkekravene, så det klarer jeg ikke å svare på. Kjenner du til Codex? Ja, jeg kjenner til Codex, men jeg har ikke... Hva synes du om Codex da? Altså, jeg har ikke noe... Jeg har ikke noe mye til Codex, for å si det. Ja, men det helt greit. Du kan jobbe med matstress på Inta og sitte på Codex. Det noe av det verste som kan skje med matsikkerheten. Helsefrihet og helsefriheten. Men både Gro og jeg har veldig mye annet å gjøre. Har dere noe dere vil levere oss? Jeg kan skrive ned e-postadressen min, så kan dere sende... Altså, eller jeg kan gå på og hente visitkort til både Gro og meg. Dere har ikke noe så viktigere enn dette her nå? Jo, vet du hva det har faktisk. Hva er det da? Hva er det på nå? Ja, det faktisk en sak som... Kommer svinipresa, kanskje? Ja, kanskje om litt svinipresa. Nei, men det en sak som heter mine vurderinger faktisk like viktig. Hun Syra Brustad, hun sa jo at man skulle ha sukkerfrie barnehager. Det sa hun på TV at hun at vi skulle gå inn for det, og det har etterpå så sier hun at man kan ikke gi barn aspartam under 3 år. Og likevel sier hun at vi skal ha sukkerfri barnehager. Og det barnehager så går elevene, de ungene er jo ned under 1 år, eller ikke 1 år gamle. Det er et generelt prinsipp som gjelder alle tilsetningsstoffer. Man sier at alle tilsetningsstoffer skal ikke gis til barn under 3 år. Men hvorfor sier hun helseministeren det da? Det må Sylvia Brustad svare på, det kan ikke vi svare på. Hvorfor Sylvia Brustad sier det. Ja, men dere jobber med godkjenningsspørsmål. Mm. Og det det vi gjør. Ja. Men kan ikke dere korrigere Sylvia Brustad når hun går ut og sier noe sånt? Det bra, det godt sagt. Det er dere våre representanter i stedet for å beskytte industrier. Nei, vi beskytter ikke. Det er veldig artig å si at aspartam, det har dere allerede sett. Det står vi for. Aspartam, det står vi for. Det står vi for. Sukralose som går gjennom vannfilter og alt mulig og rett ut og søter havene våre. Mm. Det står vi for. Men, så du er altså aspartamaktivisten og du er smaksforsterkere. Begge to er eksotoksiner som har ikke noe i maten vår å gjøre. Jeg alene har ingenting jeg vil ikke settes noe stempel på så. Nå blir du terrorisert og... Jeg kjemper for fri helsefrihet. Men jeg skjønner ikke en ting dere sier at vi må vente til mars. Med meg. Vi måtte vente til mars før vi fikk greie på hvordan det gikk med stevia. Det vil si at før 31.12. så blir Codex. Da må vi vente. Da går vi for sent. Skriv navn og e-post. På Codex blir vi kontakte. Godkjent før 31.12. Da er løpet kjørt. Vi må ha eget møte om Codex. Det er ikke så veldig mange. Altså, det er et svært område, og det sitter sånne spesifikke eksperter og jobber med sånne perifere problemstillinger, sett fra andre ståsted. Så det er veldig viktig, da får dere tak i den som faktisk er eksperten på akkurat dette området som dere er opptatt av. Men, det ser dere på nettsiden. Hva gjør dere hit da? Jeg tenker på at det var, siden jeg ser at det stevia der ute, at du tenkte at det var den nye godkjenningene av eventuelt av steviosid som tidser til å stå. Nei, men det står ikke steviosid her. Du hadde ikke den, men det så stevia. Men det står for det stevia. Ja. Nei, men altså, vi har ikke blitt invitert. Altså, for å si det rett ut, altså, det er jo ingen som har invitert. Ja, ikke sant? Vi har ikke ønsket å søke. Da må dere ta hva dere får. Det var litt av poenget. Ja, vi har jo sett det på nettet og sånn, det har vi sett. Vi visste at dere kom. Vet du hva, det må jeg si, at det er også et tips å sette seg i de byråkratiske prosessene, for det er også nøkkelen til påvirkning, altså, og på en måte skjønne hvordan byråkrati fungerer, og hvordan altså, forholdene mellom EØS-avtaler og komiteer og alle disse slags tingene. Så det er et tips. Det bør dere skikkelig brøsje dere opp på, for der ligger det mye nøkkel til makt og innflytelse. Det godtar ikke.